je crois qu'il y en a 35. Au moins. Sauf qu'on est rien. Yo, bro, pour où je te mets, il faut que tu aies un pain Lager. So, le brother. Han får jobba mörkt. Vi har fått sån ID-kort. Och reflexväst. NANI?! Kjør nå, Mats! Jeg skulle vise deg en gulvokkanal. Det er to ganger. Kjør nå, Mats! Disse klippene her konsentrerer litt av banden din. Det fra lillebroren din. En av lillebroren minste kamper på hockeybanen. Det var en cup preseason. Her er også highlightsene fra det. Jeg kjøpt en shotgun for første gang i mitt liv. Vi var på live-skyting, og jeg gjorde det overraskende bra. Jeg fikk truffet en del, og vant til slutt hele konkurrensen. Når du sikter, så før du skyter, så må du bytte den forover for den sikringen. Ok. Og den går på seg selv når du knekker løpet. Ja. Skal jeg vente til jeg ser den, eller gjør det noe? Bare før du begynner å skyte, ja. Så må du bytte forover til den virker for begge løpet. Yes. Og så på den. Ja!